I dag så det Stein Fredriksen. Han professor I marinbiologi ved instituttet og har I en årrekke interessert seg for særlig tareskogøkologi. I sitt arbeid så har han blant annet hatt fokus på bentosalger som kan fungere som en god og viktig indikator for miljøendringer. Stein har I en årrekke samarbeidet med Universitetet på Svalbard og hadde nylig en artikkel om utvikling av nettopp bentosalgevegetasjonen I Isfjorden på Svalbard. I dette foredraget så får vi høre mer generelt om tareskogen og hva tareskogen betyr for oss mennesker. Stein også en kjær foreleser på instituttet og har tidligere mottatt en gylne pekestokk fra biologisk fagutvalg som et bevis på at han en fantastisk foreleser. Så vi gleder oss. Vær så god, Stein. Ja, Takk for det. Ja, jeg tenkte kanskje jeg skulle komme hit I dykkerdrakt I dag, siden jeg skal på dypdykk. Skal vi se, hvordan var det dette? Nei, skal vi se, det var det alldeles ikke. Men dette nok det nærmeste vi kommer en dykker I dag, tror jeg. Jeg skal altså snakke litt om tareskog. Jeg skal ta dere litt tilbake, litt sånn historisk, og så skal vi selvfølgelig krabbe under vann. Og så skal vi se litt grann på to sånne typer forstyrrelser som vanlige I tareskog, som vi skal snakke litt om. Men aller først har jeg lyst til å gå litt grann tilbake til var en gang. Og for en del år siden så var Carl von Linné en av de store biologer på verdensbasis. Og han var da som biologer den gang flest. Han var naturforsker, og så var han gjerne lege, eventuelt prest. Altså de geistlige hadde jo mye naturvitenskap I sitt virke den gang. Og han altså den moderne navnsettingens far, så han har laget dette som man kaller for et binomialt nomenklatursystem. Og det vil si at alle arter på jorda har en slekt og en artsbetegnelse. Så I 1753 så ga da Linné ut Species Plantarum, og da var det veldig enkelt for de som jobbet med alger, for da fantes det tre algeslekter. Det var en som het Fucus, som var sånn stor læraktig, så var det en som het Ulva, som var bladformet, og så var det noe som kaltes for Conferva, og det var resten. Sånn det dessverre ikke mer. Og noen av disse andre gamle gutta gjorde som Linné, de beskrev da mange arter, og Johan Ernst Gunnerius var da biskop I Nidaros, og I 1766 til 1772 så publiserte han to bind I noe som heter Flora Norvegica. Og han brukte altså da Linnés system og beskrev en alge som han kalte for Fucus hyperboreus. Fucus betyr fra latin en sjøvekst, og hyperboreus betyr egentlig langt mot nord, så dette altså da en sjøvekst som vokser langt mot nord, noe som var helt riktig. Så var det da en franskmann som blandet seg inn I dette systemet og kullkastet litt av Linnés sine systemer, for han mente at algene kunne også deles inn etter farger, nemlig at det finnes noen røde alger, det finnes noen grønne alger og det finnes noen brune alger. Og det kan man altså da se på dette bildet, at kloroplastene de som da inneholder fargen, og alle disse algene inneholder da klorofyll A, og så har de da noen andre pigmenter I tillegg som gir denne fargen. Røde algen har noe som heter phycobiliproteiner, grønne algen har I tillegg til klorofyll A, klorofyll B, og brune algen har noe som kalles for phycoxanthin, som da gir de denne fargen. Det var altså da Lamoureux I 1813 som delte inn de røde, grønne og brune alger, og der vi fremdeles I dag. Men Lamoureux fant også på navnet Laminaria, som han da brukte Linnés system, og så sa han alle som het Laminaria, de hadde da et forgrenet festeorgan, som vi skal vise dere litt grann hvordan det ser ut etterpå. Så der altså første gang Laminaria-navnet dukker opp. Så enda litt senere var det altså da en annen nordmann, Mikael Heggund Fossli, som I 1884 publiserte et arbeid hvor han da beskrev Laminaria hyperborea, som altså da en blad med et forgrenet festorgan som vokser langt mot nord. Og da det altså Gunnerus som første, og så det Fossli som det andre autor på denne. Og dette altså da en plante som har et forgrenet festorgan, så har den en lang, stiv stilk som kan bli opp til 3 meter, og så har den et blad på toppen som byttes hvert eneste år. Så dette altså da Laminaria hyperborea, eller stortare som vi kaller denne på godt norsk. Men da må vi forlate disse gamle gutta, så får vi se hva vi finner under vann. Og de aller fleste av oss kjenner kanskje tareskogen som sånne tareplanter som stikker opp når det lavvann. Men hvis vi går under, så ser det litt annerledes ut.
Når vi snakker om tareskog, så det gjerne to forskjellige arter vi snakker om. Det ene stortare, Laminaria hyperborea, og den andre gjerne sukkertare, Saccharissa latissima, som den skal hete nå. Som vi viser på dette bildet, så denne litt i bakgrunnen, så jeg skal ikke si så veldig mye om den. Jeg skal konsentrere meg om denne stortareskogen. Og når man da dykker i en sånn tareskog, så kan man se det sånn under vann. Her ser man liksom bølgene på overflaten, så glir man altså stille og rolig over her, og man kan finne et enormt dyre- og planteliv i disse systemene. Tareskog vokser gjerne fra cirka overflata og ned til rundt 20-25 meter, litt avhengig av hvor man befinner seg. Og det selvfølgelig lysbegrensningen som setter den nedre grensen. Det sånn at disse algene driver fotosyntese, og det vil si at de må da ha lys, og de må ha mer lys til fotosyntesen, slik at de kan balansere mot respirasjonen, og jo lenger ned i vannsøylen du kommer, jo mindre lys blir det. Hvis noen av dere dykker, så har dere helt sikkert lagt merke til at når man kommer ned på en 15-20-25 meter, så blir det blåere og blåere. Det vil si at det røde lyset filtrert bort av vannmolekyler og av partikler som måtte finnes i vannet. Så tareskog regner vi med vokser cirka fra overflata ned til en drøyt 20 meter. Tareskog også en type kaldtvannsorganismer, så de trives stort sett i kaldt vann, og stortaren som vi snakker om her, den går fra Portugal i sør og cirka til russergrensa i nord. Og det innenfor et temperatursprang på mellom 22 grader. Så hvis det blir varmere, så liker de seg alldeles ikke. Så da forsvinner de som regel, eller de dør da i tilfelle hvis det veldig varmt. Og sånn, det var en for mye. Hvis man da tenker seg en tareskog satt opp sånn som dette, så kan man altså si at gjennomsnittlig så står det kanskje 10 sånne planter per kvadratmeter under vann, og med denne stive stilken, og som dette bladet på toppen, så dannes det et såkalt tredimensionalt habitat. Det vil si at dette da skjulesteder og gjemmesteder for en enorm mengde organismer. På disse tarestilkene så kan det da vokse alger, som da kalles for epifytter, siden de vokser på en plante. Epi betyr på, og fyt og senspeiler på en plante. Så en epifytter altså, det noe som sitter på en annen plante. Man kan lett finne en 40-50 forskjellige epifyttiske alger på en tarestilk, og knyttet til disse epifyttene så det altså da et enormt liv av andre dyr som bruker disse igjen som skjulested. Det kan da være gjerne mindre dyr, eller det kan være større dyr som vanlige krabber for eksempel. Så hvis man kutter av dette bladet på toppen, og så trer man en pose forsiktig ned, så løsner man denne planten her i bunnen, og så snører man igjen i begge ender, og så går man hjem og vasker ut alle organismene som inni, så har vi altså funnet opp til 100 000 organismer knyttet til en eneste tarestilk. Men da sier at det kan være cirka 10 stilker per kvadratmeter, så det bare å sette seg ned og gange opp, og så hvis det da 5000 kvadratkilometer med tareskog i Norge, så finnes det en del dyr knyttet til dette. Jeg ser selvfølgelig det maksimaltallet, hvis man holder det på et litt rimeligere nivå, så det ikke riktig så mye. Så det da selvfølgelig fisk i tareskogen, så fisken gjemmer seg også inn i disse bladene. Som sagt, så det altså da disse algene som sitter på, det da stort sett rødalger, og det ikke for uten grunn at rødalgene sitter der, for nedi tareskogen så blir det forholdsvis mørkt, for dette øvre laget filtrerer vekk veldig mye av lyset. Og rødalger generelt svagt lystilpasset i alle fleste av de. Så de trives altså der hvor det forholdsvis mørkt nedi en sånn tareskog. Det finnes også en hel masse dyr, og på dette bildet her til venstre så det altså da kolonidannende sekkedyr, og det svamper, og det rødalger, og altså et yrende liv. Og disse stilkene kan da være helt fullstendig overgrodd av sekkedyr, som i dette tilfellet her forresten. Sekkedyr jo nær slekt med oss, det kanskje ikke så godt å se, men det altså de første dyrene i systematikken, som da har en ryggstreng, og det har de på larvestadiet, men når de har satt seg så tilbake dannes denne ryggstrengen, og da ser de altså da helt annerledes ut. Det skal vi kanskje være glad for, at vi ikke sitter stille sånn som dette her. Og det finnes altså da et uttal av forskjellige krepsdyr, som amfipoder og isopoder. Amfipoden da flattrykt fra siden, ikke sant? Fordi de sitter trangt på jorda, amfi, da blir de flate den veien. Mens isopodene har sklidt ut på isen, så de sånn såkalt dorsoventralt flattrykte. Så finnes det en hel haug med diverse snegler, sånn som denne som da har skall, og så finnes det snegler som ikke har skall. Dette da en typisk naken snegl.
Og inni dette festorganet så det da et himla liv, for å si det sånn. Og det tydelig å se her at her det fest. Her striker alle armene ut. Det så trangt at det ikke plass til alle omtrent inni her. Og dette da stort sett slangestjerner som stikker armene ut her. De filtrerer da mat ifra vannet. Fanger små partikler som de da frakter ned til munnen. Og dette bare bilder hvor man har skjert av denne toppen. Da, ikke sant? Man ser forskjellige slangestjerner her. Og inni disse festorganene så finnes det en haug med børstemakk, det finnes skjell, og det finnes i det hele tatt veldig masse forskjellige liv inni her. Da. Og det finnes også krabber, disse vanlige taskekrabbene som vi kjøper og spiser. Når de små, så lever de gjerne inni dette festorganet, for der kan de gjemme seg, og da har de på en måte unngått å bli spist av predatorer. Og de verste predatorene for sånne små krabber, det fisk, særlig torsk, som spiser stort sett det meste de måtte komme over. Så krabber veldig vanlige i tareskog. De som fisker krabber, de setter gjerne teiner i nærheten av tareskogsområder. Det finnes også såkalte pyntekrabber, som da pynter seg, og pyntekrabber som lever i områder hvor det mye rødalger, for eksempel, de kan være helt røde. Og det hevdes at disse altså har muligheten til å plukke alger ned fra en tarestilk og sette bak på ryggen. Jeg litt sånn ambivalent om jeg tror på det. Men de har altså da noen sånne små kroker på ryggen, så det kan feste seg ting. Men hvis du først hadde revet løs en alge, så skal det litt få den til å feste seg igjen. Så jeg tror heller det resultat av at disse krabbene lever i området, og når rødalgene reproduserer, så fester det seg sporer eller spredningsenheter på skallet. Den har sannsynligvis da skiftet skall fiks lenge siden, for den har ingen pynt på seg. Det finnes da et utall andre dyr, og noe av det som noe av de fineste, synes jeg, det altså da sånne sjøanemoner som dette. Dette da en slekt som heter Uticina felina. Kan bli ganske store og fine. De lever da gjerne nede i sprekker, og de fanger alt mulig som måtte komme forbi. De kan til og med ta fisk i de verste tilfellene. Disse her kalles for hydroider, og sånne små dyr som står og filtrerer organismer fra vannet. Den heter tubularia larynx, så skal ikke sope dere ned med masse latinske navn. Men sekkedyr kan også vokse på sekkedyr. Her det et kolonidannet sekkedyr, som disse gule, og så sitter det da på en annen type sekkedyr igjen. Og det ganske typisk for alle marine systemer. Det nemlig slik at det nok vann, det som regel nok næring, det nok av alt uten en god plass å sitte, slik at i marine systemer så tar man gjerne i bruk absolutt alle mulige typer substrat. Så når man har snakket om epifytter i sted, så vil denne gule her være en episo, siden den da sitter på et dyr. Og så det diverse snegler som ute og spasserer. Dette da en kongesnegl som vandrer rundt omkring og leter etter et eller annet å spise, som ganske typisk. Men det som litt rart i en tareskog at det ikke mange dyr som spiser selve tareplantene. Og de få organismene som gjør dette gjerne noen små snegler, og de to typiske disse to her. Den med fine blå striper, kalles for en blåstripesnegl på norsk, som heter Patella pellucida. Og så det disse små andre her som kalles for Lacuna vincta. Disse de to vanligste beitene på selve tareplantene. Og disse kan det forekomme i tusenvis av. Og disse små lacuna vinctaene, de har også nevnt til å skille ut en sånn slimtråd, så de kan drifte fra en tareplante til en annen. Så av og til ser man disse driver sånn sakte og forsiktig rundt omkring i vannmassene. Veldig rare tilpasninger, altså. Og det selvfølgelig masse fisk i en tareskog, og det som da typisk for sånne tareskogsamfunn når man dykker, det at man ser gjerne den nullgruppe fisk, som det heter, altså de som da født på vårparten. Så hvis man kommer der på høsten, så yrer det av små sei og lyr særlig. Og disse fiskene da, de søker ly ned i disse tarebladene når man kommer svømmer imot, for da de liksom ute av syne, og dermed så unngår de å bli spist selv. Da. Det jo alltid et kappløp om å spise og la være å bli spist, det noe av de store. Hvis man dykker ned under tarebladene, så kan man finne disse kompisene her, som altså da en rognkall. Og dette da en veldig oppoffrende farsfigur, for den sitter altså da sugt fast. Den har brystfinnene, eller bukfinnene, unnskyld, kan da altså lage seg en sånn sugeskål, så den suger seg altså da fast, og så sitter den og blåser friskt vann på eggene. Dette altså, det en pappa som passer godt på avkommet sitt, mens moren har dratt sin kos. Sånn det dessverre ikke hos oss, for å si det sånn da.
Men det alltid et spennende spørsmål å se hva denne fisken egentlig livnærer seg av. Hvis man setter et garn i tareskog, så får man altså en hel masse forskjellige typer fisk. Og her det da en tidligere student av meg som har satt et trollgarn, og så her i ferd med å undersøke hva dette for noe. Her det altså haj. Ja, haj i Norge, hvis man ikke visste det. Pigghån, det riktig nok? Pigghån har vel vært på rød liste, jeg vet ikke om den det mer. Men det får man altså. Man kan få store skater som gjerne innom natta og beiter inn i tareskogen, siden alt dette dyrelivet potensiell mat. Det finnes små sei, og det finnes lyr, og det finnes andre små flatfisker som man nå får i disse garnene. Og så det disse kompisene her, som da leppefisk. Og leppefisk bærer sitt navn med rette. De har altså noen skikkelig fine sånne kysselepper. Og det ikke bare for at de sikkert fine å kysse med, men det faktisk en veldig viktig fisk i dag i oppdrettsnæringen. Så bruker man altså leppefisk til å fjerne lakselusene på fisken inn i merene. Og det finnes masse fiskere rundt omkring som da fisker leppefisker kommersielt sett og selger til oppdretterne. Litt avhengig av når på året, men de får altså 10-15 kroner stykke. Så det klart at de, når de da samler noen, så får de en del penger for disse da. Og det å forsøke å drive oppdrett med disse, det akkurat i oppstartsfasen, men det nok ikke så lett å drette disse som det å drette laksen. Men at det nyttig å holde disse fiskene, eller laksen fri fra lakslut, det i hvert fall sikkert. Så hvis man da skal finne ut hva disse spiser, så må man se hva de har i magen, og det ganske, ja, skal vi si, arbeidsomt eller krunglet type jobb, for da må man først må man fange fisken, og så må man sprette dem opp, og så må man se hva som måtte finnes igjen i magen på disse fiskene. Og det jo sånn at når man fanger fisk i garn, så vet man ikke når denne fisken har gått i garnet, sånn at mageinnholdet kan være ganske degradert, sånn at det bare sånn en suppe inni. Men hvis man da ser for eksempel på sei og lyr, som to vanlige fisker i tareskog, så viser det seg at de spiser veldig mye sånne krepsdyr, altså amfipoder og isopoder. Da kan man finne igjen rester av disse, og de som flinke på sånt, de kan se på disse bakre leddene for eksempel, hvilken type isopoder dette har vært. De kan også se på bein på amfipoder og antenner eller hele halve amfipoder og finne ut hva det egentlig for noe. Så begge, både sei og lyr, spiser altså da mye krepsdyr. Mens torsken derimot, han en skikkelig glupsk krabat. Han spiser sine små søsken. Og i det hele tatt, alt han måtte komme borti, den spiser også disse taskekrabbene og andre typer krabber. Ulkene spiser også små krabber, så det veldig typisk rovdyr disse her. Når det gjelder disse andre leppefiskene, så viser det seg både bergnev og grasgylt, som veldig vanlige i tareskog. De spiser stort sett snegler av disse to forskjellige typene, denne lacunaen og denne andre her som heter risva. Og hvis de da masse av disse blåstripesneglene, så kan man også finne de i magen på disse her da. Mens berggylten, som den største leppefisken, den spiser igjen mye krepsdyr. Og dette altså da mulig også å gjøre med å se på mageinnholdet på de forskjellige artene. Så når man da tenker næringsnett i en sånn tareskog, så viser det seg da at disse sneglene som da spiser direkte på taren, de har en kortere næringsvei opp til leppefisken, mens torsk og disse andre som spiser krepsdyrene, da må gjerne tarebiomassen gå gjennom enten som dum, som altså ikke stupid, men som oppløst organisk materiale, eller partikulært organisk materiale, som POM. Det viser seg at mange av disse invertebratene, eller amfipoder og sånt, de filtrerer altså vannmassene for små partikler, slik at næringsnettet opp til torsk må altså da gjennom et ekstra ledd. Dette litt annerledes i forhold til leppefisken, så det litt forskjellig dette her da. Slik at en sånn tareskog kan man på en måte se som en sånn Sareptas krukke, altså et område som utømmelig på ressurser på et vis, for de driver da fotosyntese, og det altså da et enormt produktivt område. Man regner at i sånne grunne algeområder som tareskog vel så produktiv som regnskog, for eksempel. Så antall gram karbon produsert per kvadratmeter per år høyere i en sånn tareskog enn det i regnskog. Og en del av denne tarebiomassen, den kan da eksporteres opp på land. For eksempel når det stormer, så vil jo en del av disse tareplantene bli felt, og da ender de opp i sånne tangvoller eller tarevoller på land, og det har vært brukt av mennesker i umiddelige tider til å høste, hvor man har brukt det som gjødsel,
man har brukt det til sodaproduksjon, for eksempel. Altså man brenner det, så får man soda, man brukte glassproduksjon, og til jodframstilling. Men i dag så er det vel mest viktig som sånne tangvoller, hvor fugl og andre insekter og ting kan leve av dette. Så er det også en eksport fra denne tareskogen ut i de fri vannmassene, da, særlig i form av dette DOM, altså oppløst organisk material, og det må da håndteres av bakterier, for ingen dyr kan spise makromolekyler som denne dommen består av. Og det kan da eksporteres ut i de fri vannmassene. Så vet man også at tareplantene de er tyngre enn vann, det vil si at de synker, og man vet også at tare kan fraktes ned på større dyp, hvor de da kan inngå i næringskjeder. Hvis man tenker seg en reketråle, så er det sånn at reketrålerne de går ut og tråler etter reker 5 dager i uka, 50 uker i året, og får reker hver eneste dag. Og akkurat nå så er det enorme rekefangster, for eksempel i Skagerrak og på enkelte deler av kysten. Det er noen deler hvor de sliter, men andre deler er det enormt mye reker. Man kan lure på om disse rekene spiser hele tiden, og det har vi da forsøkt å finne ut av. Det er tegn som tyder på at de kanskje lever av taremateriale som fraktes fra grunnere vann og ned på større dyp. Vi var i kontakt med en reketråle for en del år siden, og han klagde over han fikk så mye tare i reketrålene. Vi leide reketråleren og trålet for harde liv og fikk ikke en tarekvast. Sånn er det. Men reker, det fikk vi, og nykokte reker, det kan absolutt anbefales. Så er det da sånn at dette systemet, tareskogsystemet, det har altså da to typer forstyrrelser, så det er ikke sikkert at alt er helt i orden. Og jeg skal snakke litt om det som kalles for nedbeiting, og dette her er altså årsaken til det, og så skal jeg si litt etterpå om tarhøsting. Og denne kompisen her, den heter på pent Strongylus entrotus drøbakiensis. Det er altså det lengste latinske navnet, og den er da beskrevet fra drøbak. Derfor heter den drøbakiensis. Det var en danske som het Otto Friedrich Müller som kom til Drøbak på sånn midten av 1700-tallet og fant seg en enke og giftet seg og studerte da og beskrev altså mange marine organismer, blant annet denne Drøbak-kråkebålen som vi kaller den på norsk da. Og fra rundt slutten på 1960, begynnelsen av 1970-tallet, så ble det observert mange steder langs kysten fra cirka Frøya-Hitra-området og nordover at tareskogen var vekk. Man lurte på hva i alle dager dette var for noe, og man fant etter hvert at det var disse drøbakkråkebålene som da hadde slått seg opp i enorme mengder. Og dette bildet er fra Hammerfest for et par tre år siden, og her kan det altså være da over 100 stykker per kvadratmeter. Så de ligger da nesten stablet opp på hverandre. Disse kråkebålene de har en litt spesiell beitestrategi, for de spiser gjerne opp de unge rekruttene i en tareskog først, og så spiser de alle epifyttene, det vil si de tar alle godsakene først, og så er de ikke så veldig glad i selve tareplantene. Tareplantene inneholder antibeitestoffer i form av fenoler som gjør at de ikke smaker godt, og så har de også et veldig høyt såkalt C-til-N-forhold, det vil si at det er veldig mye karbon i forhold til nitrogen. Og alle vi som da spiser og ikke kan produsere noe selv, vi er jo da avhengig av at vi spiser proteiner, og nitrogen er altså da byggesteinen i proteinet, slik at vi må ha en viss mengde C-til-N-forhold for at vi ikke skal kunne nyttiggjøre oss maten. Så når alle disse kråkebollene da har spist opp alle rekruttene, så er det jo sånn at i nøden spiser fanden fluer, er noe som heter, og da er det gjerne slik at da går de altså løs på de store tareplantene når de sulter ordentlig da. Og dette resulterer altså i områder hvor det ikke er noe annet enn kråkeboller. De har altså da spist opp absolutt alt, og det eneste som er igjen på disse bildene her er noen sånne brune flekker, noen skorpeform av brunalger, eller det kan være disse lyse flekkene som altså da er kalkalger, rødalger som inneholder kalsiumkarbonat, og kalsiumkarbonat er det ingen som synes er noe særlig stas å spise. Det er hardt og veldig lite næringsrikt. Så da får man altså det man kaller for en barren ground, altså hvor det ikke er noe annet enn kråkeboller og disse primærsubstratene igjen da. Det er jo også sånn at kråkebollene, når de da først blomstret opp, så var det jo selvfølgelig noen som skulle gjøre penger på dette, og det er jo ganske typisk at når det er store ressurser, så kan man høste disse, og det ble høstet masse kråkeboller, og en periode så var det sånn at det var SAS som satte begrensninger på mye man kunne selge til Japan, for eksempel. SAS hadde begrensning på rundt 7 tonn hver eneste uke, og da er de altså på jakt etter disse røde, fine gonadene som ligger nede i bunnen her.
Hvis dere går på en sushi-restaurant og kjøper uni, U-N-I, så det altså kråkebollerong dere får. Smaker ikke så aller verst. Det vel ikke min favoritt akkurat, men det kan spises. Men når man da begynte å åpne disse kråkebollene, så ser man at i en del av disse så ligger det noen sånne spagetti-aktige greier. Og dette altså da nematoder, rundormer, som altså parasitter inne i kråkebollene. Og det klart at det ikke japaneserne noe særlig happy for å få. Og man trodde også at når man fant disse, da, at disse kråkebollene kanskje døde av dette. Men det gjør de altså ikke. Man ser at de er litt sånn shabby, piggene henger litt sånn på halv åtte. Men de klarer seg altså rimelig bra da. Men de har en mye mindre fekunditet, det vil altså si at de produserer mindre gonader enn organismer som, eller individer som ikke er interessert av denne parasitten da. Så man har jo da spekulert på og lurt på i mange år hva som egentlig foregikk når denne kråkebolleinvasjonen kom. Og vi har altså ikke noe godt svar. Hvis dette startet på slutten av 60-, begynnelsen av 70-tallet, så kom vi inn i bildet rundt 1990, altså kanskje 20 år etter at dette utbruddet egentlig skjedde. Og da er det vanskelig å finne ut hva som egentlig har foregått. Men det er slik at alle områder i verden hvor det finnes tareskog, så har de jo altså denne problematikken med kråkeboller. Og dette her er en ganske sånn kjent figur, hvor man bruker det ordet som kalles for kaskadeeffekt. Det vil si at det skjer et eller annet på toppen av næringskjeden, som har store følger for bunnen av næringskjeden. Og det er sånn at på disse aleutene, som det heter, den øyrekka som går fra Alaska ut i Stillehavet, der er dette arbeidet her gjort. Og da er det sånn at disse kompisene her, som altså er sjøotere, de har dere sikkert sett, de dykker ned, og så tar de opp kråkeboller, og så knuser de på brystet, og så slurper de seg innholdet, ikke sant? Med stort velbehag. Og når det er mange sjøotere, så er det få kråkeboller. Det vil si at sjøotere har et stor effekt på kråkebollepopulasjonen. Og når det er få kråkeboller, så er det fin, frisk tareskog. Siden dette er veldig mange øyer, så er det noen av disse øyene hvor disse sjøoterne ikke eksisterer mer. Og når det er få otere, så er det altså mange kråkeboller. Når det er mange kråkeboller, så spiser de opp tareskogen, og man får da en overbeit av tareskog. Så dette fungerer veldig fint med tanke på disse otterne. Så dette vil da være det man kaller for nøkkelarter i dette systemet, ikke sant? De har en liten biomasse, men de har en stor effekt på systemet som sådan. Så er det da disse kompisene på toppen her da, keikoene, ikke sant? De har da funnet ut at i motsetning til å fiske sild, noen av disse spiser sild, noen av de spiser sel. Og det kan hende at vi mennesker da har fisket opp en del av næringsgrunnlaget på disse øyene, men i alle fall så har de funnet ut at disse otterne, det er saftige, gode biffer. Så da jakter de altså på otere, slik at disse spekkhoggerne er altså da blitt den nye nøkkelarten i dette systemet. Om det finnes sånne nøkkelarter langs vår kyst, det er vi litt usikre på. Vi har liksom fundert på om man kunne ha fisket ut den atlantoskandiske sillestammen på 60-tallet. Sille er en planktonspiser, så den spiser larver. Kråkebollen har planktoniske larver. Har man fisket opp alle steinbitene i tareskogen? Steinbitene er kjent for å kunne spise kråkeboller, eller hva er det som egentlig har skjedd? Og vi har ikke noe godt svar for å si det rett ut da. Men vi vet hvordan tilstanden er i dag. Og i dag så er det sånn at det er en gjenvekst av tareskogen fra sånn Frøya Hitra og cirka opp til Lofoten. Denne figuren her viser tareplanter, Laminaria hyperborea, altså stortare, sukkertare, kråkebollene, strandkrabber og de krabbene som vi spiser, altså taskekrabber. Og jo større krabben er, jo mer krabber er det. Og hvis vi går bare noen få år tilbake, så var det altså ikke fiske av krabber opp og langs denne kysten. Da var det liksom Nord-Trøndelag som liksom var toppen av krabbepopulasjonene. Men i dag så fiskes det over 500 tonn spiselige krabber i Lofoten hvert eneste år. Så de har altså vandret nordover. Og det viser seg altså da at disse krabbepopulasjonene sannsynligvis har en negativ effekt på kråkebollene. Vi har gjort noen sånne eksperimenter som man kaller for tettering-eksperimenter, det vil si at man tar små kråkeboller og binder dem fast til en plate, så setter man denne plata ut i sjøen, og så kobler man på et videokamera, og så ser man hvem som kommer og spiser disse kråkebollene. Og da er det altså krabber som spiser disse kråkebollene nesten med en gang de havner ute i sjøen.
Så langs dette området her, så det altså blitt mye krabber, og da kommer tareskogen tilbake igjen. Nord for Lofoten så situasjonen annerledes. Der det fremdeles få krabber, og der det altså da mye kråkeboller, og der det forholdsvis lite tare. Men det noen lommer hvor dette kommer tilbake igjen. Og det også sånn at sukkertaren den kommer tilbake i de indre kystområdene, altså inne i fjordene, men stortaren den vokser på de ytterste områdene. Så det liksom et skifte da, hvis man går fra ytterst til innerst i sånne fjordområder, så stortaren alltid ytterst, og så kommer sukkertaren og lenger inn du kommer. Hvis man går enda lenger nordover, altså til Vestfinnmark, så det nesten ikke tare, og der det masse kråkeboller. Tusener på tusener. Men hvis man bøyer seg enda litt lengre, så kommer det en ny kompis inn i bildet, nemlig kongekrabben, eller kamtsjaktakrabben, eller hva man nå ønsker å kalle den, som altså da ble flyttet på slutten av 50- og begynnelsen av 60-tallet fra Russland til området rundt Murmansk. Og der slapp man altså disse ut, der flyttet 10.000 av krabber opp gjennom året. Disse slapp man jo da ut for at de skulle ha et eget næringsgrunnlag, russerne oppi her, for å ha mat. Det kan man jo godt forstå. Og krabbene de vandret da, og de så ingen grenser under vann. Så de vandret da fra Russland over til Norge, og nå finnes de altså rundt dette området her, det masse krabber. Og det slik at øst for Nordkapp, så det kommersielt fiske etter disse, men man har bare lov å fange handkrabber. Og det altså da en stilletidende avtale med russerne at handkrabbene, de kan du få lov å ta, for strømmen går denne veien her, slik at alle larvene driver tilbake til russerne. Og det vil si at hvis man fisket opp alle hundkrabbene, så var det ingen larver som kunne drive tilbake igjen. Så fisket her at det, altså bare etter handkrabber, og dermed har russerne sikret seg at de stadig får ny forsyning av larvene her, da, ikke sant, som da blir gitt på dette området. Men vest av 26. breddegrad, som det akkurat på Nordkapp, der må man altså da ta opp alt som man får av kongekrabber, så man skal hindre at de sprer seg lengre sørover. De som jobber med sånne kongekrabber mener jo at de kan gå helt ned til Portugal, men onde tunger sier at de aldri vil komme forbi Sunnmøre, for de har vært noen kroner, og da kommer de aldri forbi der, ikke sant? Vet ikke hvor sant det er. Så det jo også sånn at uansett hva man setter ut i havet, så gror det ting på det. Og dette med kunstige rev har vært en veldig stor business. Og når Statoil bygde ut Melkøya ved Hammerfest, så spanderte de noen sånne, kunstige rev, og så satt ut utenfor Sørøya oppe ved Hammerfest. Det da noen sånne betongklosser, og så har de masse sånne hulerør. Så arealet av en sånn cirka en halv fotballbane eller noe sånt, så ganske stort areal. Så disse da satt på cirka 10 meter dyp i området hvor det da utelukkende bare kråkeboller, og effekten lar seg tydelig vise. Taren kommer tilbake nesten med en gang, og disse blir veldig kjapt overgrodd av sukkertare spesielt da. Og sukkertaren eller tareskog, de tiltrekker seg masse andre organismer, og det finnes da masse dyr, og det finnes masse fisk på disse. Men etter hvert som disse sukkertarene blir gamle, så blir de litt tynnere. Det akkurat som oss menn, de blir jo litt tynnere etter hvert som de blir eldre. Men det ikke noe å gjøre noe med, men vi ender i hvert fall ikke opp sånn som dette alltid. Slik for disse kråkebollene, de kom da tilbake, og så beiter de ned alt tarene, og det var noe stilker igjen, og til slutt så altså disse revene, de helt snaubeita. Knasker i seg absolutt alt det de måtte kunne greie å finne. Så der kom vi ikke særlig mye lenger med det da. Nå skal jeg si litt om taretråling til slutt, som en annen type sånn forstyrrelse. Man tråler altså etter tare langs norske kysten. Denne båten heter da til og med Tarefjord. Så dette altså da helt spesielle fartøyer som tråler. Og det foregår på den måten at man da har en veier, og så har man en helt spesial lagd trål som da henger etter, som røsker alle disse plantene løs. Det vil si at den høster bare de gamle plantene i utgangspunktet, og de tar altså da denne trålen opp og putter opp i båten, og en sånn båt kan da laste opp i 100 tonn, og disse taretrålene de får cirka, la oss si de får 50 øre da, per kilo når de leverer. Det litt usikkert hvor mye det tallet har steget til. Men hvis den båten kan ta 100 tonn og de får 50 øre, så tjener de altså da ganske mye mer på en dag enn det jeg gjør som professor dessverre. Så de tjener altså godt med penger, og så leverer de altså da til noen sånne mottak, og så fraktes denne tarebiomassen ned hit til Haugesund, hvor de har en fabrikk,
Og det høster ca. 160.000 tonn tare langs kysten av Norge hvert eneste år. Og dette går altså da til å produsere alginat. Alginat altså da en organisk syre, eller rettere sagt det to syre, lange kjeder av to syre, som heter monoronsyre og gulleronsyre. Og stortaren som har denne stive stilken altså det eneste alginatråstoffet som har et veldig høyt innhold av denne gulleronsyren. Derfor kan den norske alginatprodusentene produsere alginat av helt andre kvaliteter enn alle de andre rundt omkring i verden kan. Og det altså da saltene av disse alginatene som man bruker, og man kan jo erstatte dette protonen i en sånn syregruppe med et hvilken som helst positivt ladet ion, altså et kation. Hvis man bruker natrium, så får man en vannløslig alginatløsning. Hvis man bruker kalsium, så får man en vannuløslig. Vannløslig vil si at man får en fortykning av væska, og vannuløslig vil si at man får en gel. Og hvis man ser på sånne varedeklarasjoner, så vil altså alle stoffer som fra E400 til E405, det vil være alginater. Så neste gang dere titter på tannkremtuben eller på syltetøyglass, eller nå står det ikke varedeklarasjon på softisen, men der er det alginat i det. Og det brukes til alt mulig rart. Bakverk, for eksempel, altså disse fine gule kremene som på skolebrød, eller hva det måtte være for noe. Man bruker det veldig mye tekstiltrykk for at ikke disse fargene skal kunne gli inn i hverandre, så må det liksom ha en viss viskositet på denne malingen. Det sitter ingen spanske senorita som putter paprikabiter inn i oliven den mer. Dette altså en alginatpasta, og noen tilsetter alginat i øl for å kunne få skummet til å holde ekstra godt. Om man lager champagne, så bruker man jo hvitvin, ikke sant, som ettergjære, så da må denne gjæren den må fjernes fra flasken, og det er en ganske vanskelig prosess. Man går og snur disse flaskene om kvart omdreining en gang imellom, og så skal man fryse man tuppen, og så må man altså tappe ut den gjæren da. Så hvis man da støper gjærcellen inn i kuler av alginat, så er det mye lettere å fjerne disse, så kan det komme da bobler opp i glasset. Men det aller, aller viktigste tingen de bruker alginat til i år, det er farmasøytisk og medisinsk bruk. Man støper for eksempel langerhanske celler, altså celler i bukspyttkjertel, inn i alginatkuler, prøver å implantere inn i mennesker. Alginatkuler frastøtes ikke fra kroppen. Man reparerer mennesker som har sår med alginat og en hel masse forskjellige ting. I Norge så produseres det alginat for ca. 2 milliarder kroner hvert eneste år, så det er en rimelig stor industri altså. Så for å sammenligne denne beitingen og trålingen av disse to typer forstyrrelser, så har det noen fellestrekk og noen ulikheter. For det første, hvis man ser på fase 1, så vil beitingen fjerne rekruttene, mens trålingen fjerner de gamle. Og det vil si at i dette tilfellet her, hvor det beiting, så sitter man da igjen med en gammel skog, og når de gamle eventuelt blir spist eller dør av elde, så forsvinner altså skogen, og man sitter igjen i et område som nedbeitet. Hvis man tenker på trålingen, så fjerner altså trålingen de gamle, og da står alle de unge rekruttene igjen, og på en sånn kvadratmeter i en tareskog, så kan det være flere hundre rekrutter, for eksempel bitte små tareplanter, som kanskje bare er 2-3-4 centimeter store. Da får man altså en ny skog, og man får en gjenvekst ganske kjapt. Men i begge tilfeller så vil altså det middelbare resultatet være at man får en redusert diversitet, altså man får færre organismer i systemet. Og beitingen, vet man, er på en lang skala, det tar altså i hvert fall mer enn 40 år, kanskje enda mer, vet man, har foregått langs norske kysten, mens trålingen har en mye kortere effekt. Men den har en effekt, hvis man ser på dette bildet her, så vil denne stilken til venstre være en stilk som er i et område som er trålt for 3 år siden. Og forskjellen fra den stilken til høyre, som også er fra et område som ikke er trålt i det hele tatt, er ganske påtagelig. På den som ikke er trålt er det altså masse av disse epifyttene som altså da danner skjulesteder for alle disse små organismene, mens på den andre så er det nesten ingen epifytter i det hele tatt. Og det vil altså si at når taretrålerne kommer tilbake etter 3 år, så får de like mye tare, og det har vært deres argument i alle år, at de høster like mye etter tre år som de gjorde før. Men tareskogen har altså ikke rukket å restituere seg, da, sånn at den er fremdeles i en ganske ung tilstand. Og man kan si at området hvor man har beiting, det er regionalt, altså det har vært kanskje de 3 nordligste fylkene i alle fall, mens taretrålingen er mer lokal, og i dag så tråles det tare fra Rogaland i sør
til Nord-Trøndelag i nord. Men siden de mangler råstoff, så er de nå på jakt etter ytterligere områder, og de ønsker da å få konsesjon for å tråle lenger nordover i Nordland, for eksempel, i områder hvor det har vært nedbeitet, så der er man litt restriktive. Det er Havforskningsinstituttet da, som altså gjør disse undersøkelsene, og selvfølgelig så da forvaltes dette av Fiskeridepartementet. Så det var det jeg tenkte jeg skulle si. Jeg bare lyst til å takke et par personer som har jobbet sammen med meg i veldig mange år. Det er Hartvig Kristi og Kjell Magnus Norderhaug som har jobbet på NIVA. Hartvig og jeg, vi har vært kalt Tareskogens knoll og tått i mange år. Jeg vet ikke hvem som er hvem, men det spiller ingen rolle. Kjell Magnus var min første doktorgradsstudent og har siden jobbet sammen med oss i Tareskogs forskning. Og vi har også takket mange andre som har vært med å jobbe innenfor dette. Det har vært masterstudenter og andre PhD-studenter som har vært med i dette gjennom en årrekke. Og dette bildet her er da en kråkebolle som skal på fest, ikke sant? Han har pyntet seg, tatt på seg masse fine røde alger, og dette er faktisk ganske vanlig at man finner disse kråkebollene med masse alger på. Om de har det for at de skal ha med seg noe godt på fest, eller om de skal prøve å skjule seg i mengden, det vet jeg ikke. Takk for oppmerksomheten. Tusen hjertelig takk, Stein. Det var veldig interessant. Jeg ble litt nysgjerrig. Har du tatt alle disse fantastiske bildene selv? Ja, bildene har jeg tatt der hvor det ikke står noe illustrasjon, så har jeg tatt de. Jeg tror jeg må ta dykkekurs. Det må du gjøre, ja. Er det noe spørsmål til Stein? Ja. Apropos dykkekurs. Vi er ikke biologer, vi som sitter bak her, men vi er fra OEC Dykking. Og vi er jo veldig glad i å dykke i Tareskog, og har nettopp kommet tilbake fra å dykke i Tareskog forrige helg. Men det jeg lurte på er, både en, har du noen favorittsteder for å dykke i Tareskog? Og to, hvor langt må jeg for å finne nærmeste Tareskog? Ja, favorittsteder er vel vanskelig å peke på, men hvis du kommer rundt til Bergen, eller eventuelt Stavanger, også hele kysten nordover, så er det veldig fint. Nå finner du Tareskog hvis du reiser ut i ytre Oslofjord, altså Færder, Torbjørnskjær, Heia-området, der er det Tareskog, men tareplantene i ytre Oslofjord er ganske kortvokst, så der er ikke stilken mer enn 30-40 centimeter. Enkelte steder langs Nordvestland og rundt Smøla så er det områder hvor disse tarestilkene kan bli opp i 3 meter, og det blir altså da noe helt annet. Altså. Så jeg vil nok råde deg til å dra over, ta toget til Vestland eller kjøre opp. Men altså, et eller annet sted mellom Smøla og Bergen er det mange fantastisk fine steder. Man kommer ut på de ytterste øyene. Altså. Veldig, veldig flott. Ja, jeg leste for en stund tilbake om at dere hadde gjort, eller jeg vet ikke om du var med, men Hartvig Kristi i hvert fall, hadde gjort noen ganske ordentlige forsøk med brent kalk oppi på Sjangerfjorden. Mm. Så jeg bare lurte på om, var ikke det en suksesshistorie? Altså, blir det gjort noe mer med det, og er det mulig å gjøre det i indre Oslofjord også? Ja, du kan si det var en suksesshistorie den gang man bruker et eller annet stoff for å ta knekken på kråkebollene. Det har vært veldig debattert dette med bruk av denne kalken, og Miljødirektoratet for eksempel har piggen ut med en gang man nevner brent kalk. Men de strødde ut noen tonn eller ja, et eller annet i Porsangerfjorden, som du sier, og der kommer altså da Tareskog tilbake igjen, for der dør kråkebollene. Og det viser seg altså at disse kråkebollene har nok evne til å holde eller klippe gresset veldig kort da, for å si det sånn. Så hvis man fjerner de, så kommer det umiddelbart ting opp igjen. Vi gjorde nesten tilsvarende forsøk uten brent kalk, men med dykkere som vi utstyrte med hammer, og så fikk de en i hver hånd, og så drepte vi sånn cirka anslagsvis 100 000 kråkeboller rundt et skjær. Og det tok ikke lang tid altså, før det skjæret var fullstendig overgrodd av forskjellige alger, og stortaren kom tilbake igjen etter hvert. Altså. For det er helt klart at denne enten brent kalk eller andre muligheter for å fjerne kråkebollene. Man trodde at hvis man høstet tilstrekkelig, at man kom under det antallet som skal til for å holde kråkebollene i sjakk, så ville man kunne redde dette. Men det høstingen har aldri blitt noe særlig av, for det krever dykkere, og da er det dyrt, arbeidskrevende, og vinninga går opp i spinninga rett og slett. Altså. Jeg lurer, det kan hende du sa det, men er det områder eller spesielle tareskogsområder som er naturreservat eller forvaltet slik at man kan kalle det en nasjonalpark? Eller nei. Planene?
Det jo sånn at Norge har veldig få marine nasjonalparker. Da jeg var ferdig i 1985 med min mastergrad, så jobbet jeg fylkesmann i Hordaland med å utrede marine verneområder i Hordaland fylke, og det var det første initiativet som ble tatt på det punktet faktisk i Norge. Men det skjedde ingenting før vi da fikk Ytre Koster Hvaler nasjonalpark for noen få år siden. Og sånn som det i dag, så er det vel noen få andre nasjonalparker på trappene, men det har vært diskutert gjennom mange sånne utredninger om å frede noen områder, for eksempel, for å hindre at det tråles etter tare, og da gjerne noen områder rundt Smøla har vært utpekt, der hvor tareplantene blir aller størst, og man da tenker seg at det noe som man burde tatt vare på. Men forløpig så vi altså på, jeg vil si, på et ganske primitivt stadium når man gjelder det som ute av vann, eller under vann, det som gjerne ute av syne, da det ute av sinn, altså. Dessverre. Det flere spørsmål? Ja, jeg har alltid lurt på forholdet mellom ferskvann og brakkvann og tang og tare. For så vidt jeg forstår, så stedet jeg har sett hvor det kommer en elv ut, så er det altså et sylkvast grense mellom der det vokser tang og der hvor det ikke vokser tang. Men det er ganske... Det er jo drikkbart på begge seder, altså. Det er veldig, så de tåler å vokse med veldig lite salt, men det ser ut til at de ikke tåler noe. Ferskvann tåler de ikke. Og det synes jeg veldig rart. Dette jo en gammel plante, og man skulle jo tro at de ville, hadde klart å trenge opp i elver og sånn, altså noen steder, noen arter. Ja. Nei, det et godt spørsmål. Altså, hvis man ser på antall brunalger i Norge, så har vi ca. 200 brunalgearter, for eksempel. Og vi har to arter som lever i ferskvann. Ja, de ekstremt sjeldne. Jeg tror aldri jeg har sett de. Den ene en sånn en brun skorpe som skal leve i bekker og elver og sånt nå. Og den andre en liten forgrena tust, altså, som veldig dårlig utredet. Men man ser jo... Altså hvis man trekker innover i Østersjøen, så er det jo en generell reduksjon i antall arter, for eksempel. Man regner med at det kanskje en tiende part av antall arter i Storebelt, Lillebelt-området, og innover i helt sør i Sverige, sammenlignet med hva det med i Skagerrak, for eksempel. Og jo lenger innover i Østersjøen det kommer, jo færre arter blir det. Og for eksempel sukkertare, da, som jeg har nevnt litt, den går akkurat ned til sydspissen av Sverige, så forsvinner den. Så den tåler altså ikke saltholdigheten noe særlig under en 15-20 eller et eller annet sånt. Men kommer du inn over i Østersjøen, så er det jo et merkelig greie, for der er det en del ferskvannsarter som trekker ut i saltvann. Så der kan du fiske torsk og gjedde og flyndre og bor om hverandre, ikke sant? Så det virkelig ikke som at de bryr seg, for å si det sånn da. Så, men det altså et godt spørsmål hvorfor man får de der helt klare grensene. Altså. Men de saltvannsarter, og det mest saltvann på jorda. Og riktig nok det en gammel gruppe. De påstår jo at disse brunalgene kanskje kan dateres til 1500 millioner år tilbake, sånn at de det eldre enn meg. Ja. Foregår det noe dyrking av tare? Ja, det gjør det absolutt. I Kina så dyrker de ca. 15 millioner tonn hvert eneste år. Så på verdensbasis så dyrkes det mye mer alger enn det dyrkes fisk, for eksempel, eller produseres fisk. Og det går da stort sett til konsum, altså. Men du vet, vi i Norge, vi spiser jo ikke annet enn kjøttkaker. Vi er veldig konservative i matveien, for å si det sånn da. Det har endret seg litt, grann, riktig nok. Men altså, i Norge så er det noen forsøksanlegg for å dyrke tare, og da er det særlig til bioetanol. Man dyrker sukkertare som vokser veldig raskt, og den inneholder da, man kan da fermentere disse sukkerartene over til etanol, som man da kan blande inn i drivstoff, for eksempel. Det har jo vært en tanke som har vært fremmet langt, langt tidligere enn akkurat nå. I 1974 så var det jo bensinkrise, ikke sant? Man skrudde igjen oljekranen i Midtøsten, og da husker jeg da bodde jeg i Sandnes, så da var det ingen biler, det var kjøreforbud. Så man kunne sitte midt i veien og røyke, for eksempel. Kunne gjøre akkurat hva du ville. Men så åpnet man jo kranen igjen, og da forsvant denne greia litt. Men nå er det jo litt på trappen igjen, da, så nå er dette med dyrking av tare litt i vinden igjen. Men man kan jo tenke seg at man kan bruke tare til mange andre ting enn bioetanol. Altså. Det er jo
mange fine kjemikalier. Det næringsrikt. Hvis du går på helsekostbutikker, så får du kjøpt tang og tare pakket i fine pakker til astronomiske priser. Så hvis du går ut i fjæra, så kan du plukke det gratis. For akkurat samme kvaliteten hvis du tørker det. Altså. Så det men det er noe på gang, for å si det sånn da. Da tror jeg vi var i mål med spørsmålene. Da vil jeg bare få lov å si tusen hjertelig takk. Jo, hyggelig. Jeg har en liten gave til deg her. Nå, en tape. Det er ikke tarevin, men favoritt. Jeg tror den er god. Tusen takk. Jeg hadde samme spørsmål til Stein. Det hadde du tatt alle de fine bildene som Tone hadde? Jeg har lyst til å bare si litt om Realfagsbibliotekets scene her i november. For det så mye biologi. I morgen allerede så det Vaffel og videnskap og Abels tårn med NRK P2. Da, jeg kan ikke huske hvem som sitter her i morgen, men det i hvert fall klokka 10 og alltid artig å være med på. Og allerede til tirsdag så det Norsk Fysisk Selskap som har samarbeid med Realfagsbiblioteket om en serie i forbindelse med det internasjonale lysåret. Og til tirsdag så handler det om sol og helse. Og det visst nok gode prognoser i forhold til det å sole seg. Så biologi og helse, det henger jo sammen. 6. november, første fredagen i november, så det Norsk Biologforening i samarbeid med flere som arrangerer biokonferansen 2015. Og i år det om Mendels genetikk. Ikke mendelsk, men Mendels genetikk. I biologiens tidsalder. Og da kan jeg love dere at det ikke bare om nedarving av blomsterfarger i erter, men det moderne genetikk, og det om bioinformatikk, og da også om genetikk og samfunnet, blant annet genetikk. Så hjertelig velkommen. Og så vil det senere i november være arrangementer angående eller om antibiotikaresistens, som et hot tema i forbindelse med livsvitenskap. Og så avslutter vi det hele faktisk med et dypdykk i cellen med Frode Skjeldal. Det 26. november, som den siste torsdagen i november, altså en biotorsdag. Og da skal vi inn i cellen og se organellenes dynamikk. Hjertelig velkommen, og takk for i dag.